Vi her i underholdningavdelingen til BSTV fikk den populære og mye omdiskuterte AI-en til å skrive et manus om noe aktuelt akkurat nå, nemlig strømprisene. Så her er Power Struggle. Jeg kan ikke tro at strømregningen min er så høy denne måneden. Ja, jeg vet. Min også. Men hva skal vi gjøre? Jeg har en idé. Hva om vi konkurrerer om å få den laveste strømregningen denne måneden? Det var en god idé. La oss gjøre det. La oss gjøre det. Jeg tror at jeg har en sjanse til å vinne denne konkurransen. Ikke så fort. Jeg har kuttet ned strømbruken min også. Jeg har ikke engang slått på varmeapparatet enda. Jeg tror jeg har vunnet igjen. Jeg kan ikke tro det. Jeg fryser. Jeg tror jeg har gått glipp av siste episoden av favorittserien min. Jeg vant igjen. Men på bekostning av vår komfort og sosiale liv. La oss gjøre en avtale. Vi konkurrerer om å spare strøm, men ikke på bekostning av vårt komfort og sosiale liv. Vi må finne en balanse mellom å ha det gøy og spare strøm. Ok, ja, det var en god idé. La oss gjøre det. Jeg tror at jeg har vunnet igjen. Nei, jeg tror at jeg har vunnet denne gangen. La oss se på strømregningen og finne ut hvem som har vunnet. Oi! Vi alle har jo vunnet denne konkurransen. Strømregningene våre har jo gått ned betydelig denne måneden. Vi har funnet en god balanse mellom å spare penger og ha det gøy. Jeg tror faktisk at det er mulig å ha det gøy og spare penger av samme tid. La oss fortsette å gjøre dette hver måned, og se hvor mye vi kan spare i løpet av et år. Ja, la oss gjøre det!